For kjærlighet til nære venner og familie er noe som du har lært meg så mye om, og noe som har smittet utrolig mye over på meg, og noe som har smittet over på min familie. Og jeg har fått et mye bedre forhold til min familie, ikke bare det å sende snapper, sende meldinger og ringe hverandre og sånne ting. Det er noe jeg har blitt mye flinkere på. Det er takk til deg og deg. For det forholdet du har til din familie, det er helt unikt. Og bare det kunne være helt åpen og ærlig, noe som er frustrerende for meg innimellom. Det er noe jeg setter utrolig pris på. Og jeg husker du ringte tvillingene og før de skulle ut på byen en dag og sa, du må ikke stole på noen jenter, alle vil ha barn med dere. Og Guds skyld, jeg må bruke kondom. Jeg husker jeg ringte Vegard en gang og bare, du spør hvordan det gikk med lillebroren min. Og liksom hvordan han hadde det, og til slutt så sa han bare, ja, men hva er det du vil, mor? For det er jo noe når du får så mye kjærlighet hjemme, at du lærer deg, og du vet hvor mye andre setter pris på det, hvor mye selv du også har lyst til å gi det videre, da. Og når jeg skal si det, så forelsker jeg meg bare ikke å gi det. For Gina er jo ikke bare Gina, uten Sokrates og Filippa. Jeg ble faktisk ikke forelsket i Regine først heller. Det var Sokrates. Jeg tror han var litt mer som en litt sånn enkel og rett på. Jeg husker første gang jeg møtte ham, det var på stranda i Oslo. Og vi kom jo om for å kaste noe søppel et eller annet sted. Jeg tror jeg hadde spist noen jordbær med alt for mye sand på. Så det var egentlig ganske enkelt med kjærlighet til første blikk. Og så var det Filippa, vi var litt hardere enn nøtt. Det var ikke enkelt. Men det er så deilig når du først... Jeg husker første gang jeg fikk lov å legge ut alene. Da vi spurte... om jeg ville ligge inn til du sovner. Og da kjente jeg at det her var noen tingene greiene der. For å bli forelsket av deg, Gine, har ikke vært uten utfordringer. Du har aldri blitt tatt så på senga noen gang som jeg blitt av deg. Du har utfordret meg hele veien. Du har vekket så mange følelser med som jeg ikke visste jeg hadde. Jeg har aldri grått så mye. Og aldri følt meg så elsket. Jeg har aldri vært så frustrert. Og aldri følt en sånn mestringsfølelse. Bare når jeg skulle bytte spotter hjemme. Eller skulle fikse internetten, så fikk den meg til å føle meg som verdens mest handyman. For du har drevet meg fremover, min uendelige kjærlighet og til tider frustrerende åpenhet. Du er aldri redd for å si hva du mener, og det gjør deg også til verdens enkleste person å forholde seg til. For det med Regine så må du lære fort. Du sa jeg gikk for sakte. Jeg havner alltid så langt bak. Så da måtte jeg gå fortere. Og så spiste jeg alltid for lite saus. Da måtte jeg begynne å mose potetene sammen med saus. Så husker jeg når jeg skulle til legen en gang. Så fikk jeg en sånn tre dag. Jørgine er hypokonder. Husker jeg skulle til legen. Og så fikk jeg da en tredagers sånn brief i hvordan jeg skulle få mest mulig informasjon ut av legen. Jeg kunne ikke si for mye, for da ble jeg ikke sjekket for mye. Så var det noen ting jeg ville si for at jeg skulle få liksom, mest mulig ut av den. Og de passer på meg hele tiden. Så. Og det er gale, Gine. Men jeg er forelsket i det gale. Jeg ble forelsket i det gale med deg.
Og apropos gal, vi prater ofte om når vi sitter hjemme på stua, ofte alene, setter på litt musikk og danser rundt og diverse hemmelige språk og litt forskjellige rare lyder og litt sånn. Så jeg tror det hadde blitt lagt inn begge to hvis noen hadde filmet. Du er også min beste venn. Jeg har ikke så mange venner, jeg er ikke så mange her. Jeg har slåss meg som mine brødre. Det går bra, farmor. Jeg har bare bristet i beinet en gang. Og ting mellom meg og Gina har gått fort, og jeg vil alltid at det skal gå fort. For to år siden så møtte jeg deg. For ett år siden så fridde jeg. Og nå står vi her. Og det er helt uvirkelig. Du må ta en skål. Skål! For nå skal jeg gifte meg med drømmedama. Det var ikke det når du skrev det. Om jeg står her nå, så føler jeg meg som verdens helligste. Ikke bare på grunn av hun, men på grunn av det dere. Når Gina er ekstra snill mot meg. Så pleier jeg ofte å minne meg på hvor heldig jeg er. Jeg sier du er heldig du, Morten. Men på mandag så skal jeg reise bort og være borte en stund. Og jeg er egentlig ikke noen bekymret. Jeg skal være borte fra den jeg elsker, og de jeg elsker mest i hele verden. Og eneste grunnen til at jeg greier å gjøre det, er på grunn av det. For jeg vet at alt ordner seg. Og sånn som med leilighet og alt sånn nå, jeg ikke ordnet noen ting, ikke noe med bygget til. Det er kanskje ikke så vanlig heller. Men jeg har jo, og vi fikser alt. Jeg elsker deg mer enn du aner. Og nå er du min for alltid. Kapitokka! Jeg har en oppgave her i livet. Og det er å gjøre deg til verdens lykkeligste hver dag. Og det skal jeg få til. Jeg elsker deg.